Her på rommet, jeg skal redde og støvsuge, vaske. Det skal ikke være et støvfnugg igjen når jeg er ferdig der. Klippe gresset skal jeg. Jeg skal på tur i skogen. Masse å gjøre. Min mor har jo eiendom, så alltid noe å gjøre. Alltid husk å smøre på de muskler som jeg trener. Sånn. Jeg får alltid olje på. Det er sånn... Altså... Nå trener jo ikke jeg så veldig effektivt som jeg egentlig kunne gjort. Altså, jeg kunne trent. Jeg kunne presset meg mye mer på forskjellige øvelser, men... Eller kjørt tyngre vekt og sånt, altså. Men... Jeg velger å bruke lavere vekter for det blir sånn at... Jeg vet ikke. Armhevninger og... Altså, jeg vil ikke gå bort på en benk og så begynne å... Nei, det er så mye lettere med manualer. Med balanse og... Så... Smak og behag. Så den er kjæften hele tiden. Jeg skal slutte med snusen nå. Nei, en sånn dårlig uvane. Sånn uvane, det vi kaller det. Uvane. Så, jeg har hatt litt problemer med å laste opp videoer i senere, fordi at
folk som sitter og passer på. De lar ikke det komme opp. Altså, de lar ikke det. De bryter sendingen før. Sånn at jeg får ikke lastet opp fingrene mine. Det er veldig vanskelig. Så jeg skal prøve å holde denne videoen litt kort da. Så. Jeg kan ta en sang til da. Den her er kul da. What you gonna tell your dad if this wheel lets you down? My love is my ending, and you might be fueled. Stop acting cool. Just bet you might win. I'm not too cool. Slik som dine øyne gjør.
jeg er enig. Du merker når når to kjeler flørter og roler på det samme. Altså, kjærligheten er mer å ta til engle og skaffe meg det beste. Jeg vet hvem det er, vet han det er. Så. Gudinne, ekte gudinne, og det, de er ikke enkle, de henger høyt, altså en ekte gudinne, det henger høyt, så det er akkurat som en evig liv, du må gjøre det fortjent til det da, så, du vet en gudinne vil ikke ha noe slinger i valsen, altså de vil ikke ha noe, i hvert fall ikke løgn inn i livet sitt. Jeg har ikke akkurat vært så enkel å tro på da, selv om jeg snakker sant, så er det ikke enkelt å tro på. Når jeg snakker om UFO'er og andre planeter og sånne ting som fri energi og ting som vi kan gjøre med kroppen vår, og, ja, det snakker jeg sant. Og, jeg har ikke forventet at noen skal tro på meg i det hele tatt, for jeg har ikke vært vant til det, sant? Jeg har ikke vært vant til at noen tror på meg. Jeg har måttet utvikle troen på meg selv, sånn som alle andre har måttet gjøre, sånn. Så jeg har måttet gå den samme veien jeg som alle andre, sånn. Sånn at når jeg ser folk i dag som sliter, så vel, jeg kan liksom ikke bryte inn på andres frie vilje da. Altså, folk må komme til meg og be om hjelp, sånn. Da kan jeg hjelpe. Men i maten i dag som folk spiser, sånn. Derfor foretrekker jeg å la være å spise, sånn. Altså, jeg bruker heller supermat i form av pulver, krydder, planteproteiner. Altså, de aller beste tingene som kroppen trenger, altså ikke minst da masse THC-olje, sant? THC-en, hemmeligheten ligger, sant? Oljen, altså planten, altså at de lærer oss å spise den planten som Gud ga oss. For at de skulle holde kroppene våre friske, sant? For det at, med den planten, så, altså, hva er egentlig kreft og disse tingene? Jo, det er en industri. Det er en industri, det er ikke noe, det er ikke noe sykdom, det er en business. Og disse som driver den businessen, sant? Altså, de har hjernevasket en hel generasjon av leger og mennesker. Dypt, dypt hjernevasket. Altså, de har invalidisert de. Altså, de sitter og tror på seg selv som, jeg vet ikke hva, men det er i hvert fall ikke guddommelig, da. Det er satanisk, sant? Slik at det er egoet som det handler om å få kontroll på den demonen som du har i deg, sant? Og klarer du det? Driver den ut av kroppen din. Jeg har klart det. Så. At jeg døde på veien, ja. Det var liksom, jeg tok en overdose, og så bare lot jeg det. Overlot. Altså, jeg har vært igjennom så mye tragedie selv, at
Hvis ikke man har vært inne på tanken på å ta sitt eget liv, da har ikke man levd på denne planeten. For livet på denne planeten her er som i en skrekkfilm. Der jeg skal prøve å gå rundt og advare folk om at folk går den sikre døden i møte. Sånn. Hvis ikke de forandrer levesett. Hvis ikke de forandrer seg, så går de sikkert det de møter. Altså, hvis ikke de får kontroll på den demonen i seg selv, så. Og hvordan får kontroll på den demonen i seg selv? Jo, du må først begynne med hvordan du ser på deg selv. Så. Hvis du sier til deg selv, jeg er Gud i mitt liv, sånn. Du vil føle en viss motstand inni deg, kanskje. Eller det er da dæmonen inni deg som stritter imot. Og hvis du kan gå rundt og bruke ordet, jeg elsker. Klarer du å si det ordet, jeg elsker, til hvem som helst. Uten at det blir sånn, liker deg litt, jeg og... Altså, hvis du skjønner hva jeg mener, betinget kjærlighet, da. Kjærligheten er ment til å være ubetinget, sånn. Ja, nå skal jeg ikke tyte for mye, sånn at de risikerer å stoppe krasjende videoer, da. Så... Ja, drømmer om det mest uoppnåelige, sånn. Oppnå det som er... Det er vanskeligst å få fatt i. Det er det som liksom det jeg gjør. Jeg går for det umulige. Altså... Driver med umulige ting. Og jeg som har gått og gitt beskjed til folk nå i mange, mange år. Altså... Se på folk der ute, de blir eldre og eldre, sant? Jeg blir yngre og yngre, sånn. Ser ikke de, altså, ser ikke folk, klarer ikke folk begynner å bruke intuisjonen sin mer da. Vi får se. Ha en fin dag, sånn.